Ishockeypresident Tage Pettersen, styret I ishockeyforbundet har nå gjort en ny regelendring. Hva går den ut på? Den går ut på at vi fra kommende sesong reduserer maksimalt antallet utlendinger man kan ha I prestasjonsnivå I norsk hockey fra 7 til 6 de to første sesongene og med et da mål om å redusere til 5 fra sesong nummer 3 fra med høsten. Hvorfor gjør dere dette nå? Nei, det handler om at vi mener det et riktig grep I forhold til å løfte både muligheten for norske spillere og potensialet for norske spillere til å komme opp på et nivå på klubblagene våre som gjør at vi forhåpentligvis også får bedre resultater på landslaget etterhvert. Så dette handler om å løfte norsk ishockey. Hva slags konsekvenser og hva slags følger kan det få for en klubb som Stjernen? Jeg tror jo at klubber som Stjernen, som de som kanskje har dårligst økonomi, vil være de som vil tjene mest på dette, for nå vil man få igjen for å produsere gode egne spillere som kan blomstre opp I egen klubb, så jeg tror at det vil komme Stjernen til gode. Nå det snart NM-slutspill. Hva tenker du om det som står foran oss nå? Nei, dette har vært en jevn og spennende serie. Nå ble Vålerenga seriemestre her hos dere I dag. Skal få medaljen sin hjemme I Furuset Forum på tirsdag. Men jeg tror det blir et veldig jevnt slutspill, så jeg tør ikke å spå hvem som kommer til å stikke av med kongepokalen til slutt.